Det ser veldig sånn rølpet ut i treet der, bare for å si det. Det blir blurry. Det blir ikke så veldig blurry, Amalie. Hei, alle sammen, og velkommen til en ny intro. Nei, det mente jeg ikke. Jævler. Nei, noe jævler. Nei, noe jævler. Så i dag så har jeg med meg... Amalie. Nå. Vi slet litt med å finne hva vi skulle lage video om, så vi tenkte vi kunne ha... Newly friend, er det det heter? Hei, eller noe sånt. Ja. For det her er første gang vi møtes. Vi er jo nye venner, om jeg kan si det sånn. Fersk blod. Greia er da, at vi skal... Det er et spørsmål som begge skal ha et svar på. Om så jeg ser... Hvordan sier det? Ok, for eksempel, hva er yndlingsfargen min? Så skal begge gjette hverandres. Jeg skal gjette hverandre sin. Skjønner. Så skal Herman gjette min. Så skal vi holde opp papir, ja. Ja, fordi da trenger vi papir. Vi henter det, men det er bare for clever. Ja, da skal vi ha et ark, og så skal vi skrive svaret på arket, og så tar vi det opp samtidig, og så ser vi hva hverandre har skrevet. Ja. Så da må vi hente papir, ja. Da henter vi papir. Henter papir. Så nå har vi finnet frem spørsmål, da. Hva gjør jeg på? Nå har vi skaffet tusj og papir. Ingen bryr seg. Første spørsmål, det er hvor mange brødre og søstre har vi. Og skal jeg svare på hvor mange han har, og skal han svare på hvor mange jeg har. Ok, ja, greit. Nå har jeg stalka deg. Jeg må bare huske her. Det står mellom to ting, altså. Jeg tror jeg har satt på den. Tre. Ja, men det er riktig. Ja. Ja, det er altså riktig. Ja. Du har ikke noe andre større? Nei, ikke som jeg vet om. Det var veldig kjent å finne ut om jeg hadde noe flere. Jeg hadde hans i år. Ja, men så bra. Hvis han ser på denne videoen, du er savage. Bli glad, altså. Neste spørsmål. Hva er favoritttingen dere liker å gjøre? Liksom, hva er den favoritttingen man liker å gjøre? Oi, ja, det ble vanskelig. Him. Jeg bare gjetter helt feil. Jeg bare gjør. Du sover, faktisk. Jeg heter filmer og redigerer, ja. Ja, der har jeg dratt til meg. Men sove, er det noe... Jeg liker å sove, spise, filme og redigere. Ja, det er riktig, for det er en av favorittingene mine. Så poeng. At jeg ikke tippet å filme og redigere, det var... Hva er din favorittmat? Ok. Å, herregud. Det vet ikke jeg. Har du sagt det noe sted? Jo, jeg har sagt det, men det er... Ja, det er ikke... Nei, jeg skal ikke si noe mer. Ja. Ok. Ok, få se bare... Ok, ja. Se på meg for å finne hva som viser. Klar, ferdig. Taco? Hva er det der? Sombrero. Åja, sant det. Ja, jeg tok sushi. Men jeg tok taco faktisk sånn at til slutt... Fordi du liker det? Kan jeg ikke? Jo, jeg liker taco veldig godt. Men det er ikke favoritt nå? Jo, eller faktisk, fordi meg er det sånn der, det avhenger av hvilken mood jeg er i da. Men sushi er riktig. Er sushi riktig? Ja. Nei, men så bra. Jeg synes vi gjør det bra. Hele veldig. Må vi ta med denne her? Hva er favorittboka din? For jeg leser ikke. Ja, det er veldig. Hva er ditt favorittgodteri? Okay. Hva slags godteri finnes det? Nei. Alt. Min er ganske vanskelig, ikke? Jeg er klar. Fordi, nå. Sjokolade eller drops? Nei, ja. Hva er det du tror du? Bilar? Å, du trapp han Sivar, men ikke meg. Ja, men jeg tenkte siden du sier egentlig sånne svenske sitater, så tenkte jeg bilar og bare... Det var nesten, nei, de der kisjebær, sure kisjebær, min Haribo. Åja, ja. Jo, ja, du feiler litt på meg. Jeg er mer lakris. Heksyr. Vi er ikke så mye kjelevenner, men... Lakris, synes jeg, smaker dritt. Nei. Nei, jeg kan ikke være med på det her, men... Ok. Favorittsport, men hva i alle dager? I å se på eller utføre? Hva tenker du da? Det er litt vanskelig å svare på, fordi jeg liker ingen. For da har jeg så på det. Favoritt type musikk? Hva skal nå det være da?
Jeg vet ikke hva musikkstilen heter. Oi, såpass. Jeg bare beskrev det. Ja, det blir godt. Oi. Jeg bare så... Og tutti frutti? Nei, med litt futti. Åja, ja, ja. Det hvor det er litt futti i musikken, da. Åja, jeg skjønner. Kan jo ikke. Men pop og sånn sanger hvor det er liksom bare musikk og ikke sang hele tiden. Med litt futti. Åja, jeg skjønner. Åja, jeg skjønner hva du mener. Ja, det er nesten. Ja, det er pop for topp. Jeg er litt sånn pop-topp. I topp med det er litt sånn toppmusikk, liksom. Du som er på topplista? Listepop. Jeg skrev også pop, og så skrev jeg slash. Hip-hop. Og så tok jeg parentes Justin Bieber eller Drake. Jeg er glad i hip-hop. Jeg er ikke så glad i pop da. Men det er noen sanger liksom som er på topp da, som jeg liker å høre på. Men det er litt sjeldent jeg hører på sånne sanger som er på topp. Jeg liker hip-hop og R&B og sånn. Skjønner. Hva traff jeg med? Men Drake, ja. Drake, ja. Jeg liker Justin Bieber også, men ikke de rolige, kleine sangene. Det var jo Halvor riktig. Ja. Og den der? Halvor riktig. Ja. Ja, nei, du kan få full på den gang. Ah. Ja, vi er reise i dag. Ja, ja. Ok. Neste spørsmål. Neste spørsmål. Hva ville vi bli når vi var små? Liten små. Ok, skal vi se. Hvor små tenker vi da? Eller, sånn fra vi kunne snakke liksom. Har man så mange tanker om hva man skal bli? Vi sier at vi bare var unge, ok. Skuespiller, popstjerne. Eller popstjerne. Ja, egentlig. Eller faktisk, men den der drømmen kom ikke før egentlig sånn om, når jeg var 8 år, faktisk. Men, men fra starten så vil jeg faktisk bli klovn. Klovn? Hva i alle dager? En killer, nei, men jeg vil bli klovn egentlig. Ja. Jobbe på sykehus. Traffer jeg riktig på politiet? Nei. Jeg ville bli veterinær, liksom. Veterinær? Eller dyrlege, da. Ja, ja, ja. Som jobbet med dyr. Allerede fra du var så liten? Ja, jeg vil, eller jobbe med dyr, og da er det jo nesten det eneste å... Jeg vet, jeg ser vel. Fikk mamma, hun bør, ja, veterinær, de gjør dyr friske. Men så fantastisk. Da, jeg tror ikke jeg hadde turt å være politi, for at det får mye jobb. Det er noen typer som er barn, så vi må bli brandmann sammen. Jeg har ikke tenkt å skrive brandmann på deg, men... Ja. Det er sånn tredje spørsmål. Det er to ting, og så skal man gjette hva. For eksempel appelsinus eller eplejus. Så ja, appelsinus eller eplejus. Nå vet du den. Ok. Er det riktig? Nei, appelsin. Nei, er det? Ja. Du da? Ja, det er eple. Shit. Morgen eller nattperson? Ja. Ja. Natt. Ja, riktig. Er det riktig? Ja, min må også riktig. Hvem er det som er morgenperson da? Jeg hater å stå opp. Ja, men noen ganger så er det sånn der, man må jo bli liksom få noe produktivt ut av dagen. Ja, men, det er sjeldent. Ja, det er sjeldent. Sånn som i dag stod jeg opp tidlig, men det var jo fordi jeg skulle hit, så... Hvilket instrument kan vi spille? Ok. Hvis det er flere, så kan man jo skrive det også. Ja. Jeg vet ikke om jeg ser ukulele riktig. Hva var det siste der? Piano. Ja, piano. Ja, gitar og ukulele, det kan jeg spille. Nei, eller ukulele sånn halvveis, men jeg kan sånn cirka. Ja. Jeg tok gitar og blokkfløyte. Ja, jeg kan blokkfløyte, men kan jeg kan ikke gitar. Du kan ikke gitar? Jeg kan fiolin, piano. Fiolin? Ja, jeg spilte i 6 år. Oi, såpass. Hva må du ta? Det er sjukt. Nyttig info. Jeg brukte 6 år av livet mitt på det. Hvordan vil dine nærmeste venner beskrevet deg? Ok, ja. Ja, ja, ja. Det blir sånn Man Queen Challenge. Ja. Du ser så vidt da. Ok. Hyggelig. Pratsom. Positiv. Crazy. Ja, det er ganske fint. Men jeg skulle skrive opp om tenksom, men så visker jeg det ut. Det er ikke noe. Jo, nei, grunnen til at jeg krysset det ut var at jeg kjenner ikke det er så godt nå. Nei. Men den der opp tenksom er egentlig... Den er en bitch. Jo, egentlig så skulle jeg opp om tenksomt stått der. Ja. Men så er jeg mer gæren. Nei, det er crazy, ikke sant? Positiv. Ja, ja. Ja, men det er sant. Jeg prater hele... Ja, og ja, jeg er ganske gæren. Det er det. Si mye rart og sånn. Det var rart at ikke du tok opp det crazy på min. Tenkte å være snill da. Ja, men tusen takk. Morsom, kreativ og utadvendt. Utadvendt betyr... At du liksom er veldig pratsom og liksom vil veldig sånn... Ja, ja. Men det er jo ikke noe fasit på den da. Man vet ikke det. Det er jo det jeg har hørt mest da, at hvertfall at jeg prater om noe gæren rar. Det er siste. Tror du på spøkelse? Okay.
Nei. Ja, ja eller ja, nei. Er du en ja eller nei? Jeg er nok en nei. Ja, jeg er en ja, ja da. Ja, da kan vi egentlig bare bytte. Ja. Nei, jeg tror på spøkelser, fordi jeg har opplevd noe. Men det er en annen video. Så du det? Nei, jeg bare følte at det var noen bak meg. Jeg følte det var noen der. Men hver gang jeg snudde meg, så var det ingen der. Pustet meg liksom i nakken og sånn. Jeg er sikker på at det ikke er sånn styggen på ryggen. Med litt dårlig ånde som... Oh, ja. Jeg trodde det var pappa, men det var ikke det. Ja, det hadde vært creepy hvis faren bare plutselig puster deg. Skal vi si oss ferdig med den da? Ja. Tusen takk for det. Tusen takk for det. Tusen takk for at jeg kunne være. Bare hyggelig, holdt jeg på å si. Takk for at du ville komme. Og gjerne gå og abonnere på Herman. Eller gjør det. Så. Tusen takk. Thumbs up. Nei, men vi skal også filme en video på Hermans kanal. Så gå og sjekk ut den. Linken ligger under, fordi vi legger ut sammen, eller? Ja. Ja, linken ligger under, ja. Ja, ha det bra. Tusen takk. Thank you. Thank you. Ha det. Jeg har glemt hva han heter. Tusen takk. Slakas, ha det. Ha det. Dra igjen.